Klokka er 12, og jeg er straks på Nordic, fordi det ble så jævlig tidlig, og det er helvetes folk som driver og fikser kjøkkenet. Så nå har jeg kjøpt meg lunsj, og så skal jeg bare sitte og jobbe litt, egentlig. For jeg får faen ikke jobbe hjemme, og så jeg bare trengte å komme meg vekk, for det er så jævlig dritt å være der. Jeg har forresten blitt syk. Halsen min blir bare verre og verre og verre. Så det suger skikkelig pikk. Egentlig ikke i formen helt, men jeg ligger etter med jævlig mye videoer, så jeg er nødt til å få jobba. Så da drar jeg til Nordic, altså. Nå er jeg her. Oh, hei! Nå er klokka 4. Når var det faen jeg kom hit da? 12, tror jeg. Så jeg har vært her i 4 timer og gjort ferdig en video. Den dere så i overgår, og vi har vært på Joe & The Juice og kjøpt min favoritt milkshake. Jeg smakket bare 2 ganger da. Det er med, hva den heter for noe? Power, slags greier, med jordbær, banan og vaniljemelk. Den er så god. Jeg er egentlig bare her nå fordi at jeg er ferdig med det jeg egentlig skal, men jeg vil ikke hjem fordi at de alle folk er der enda, tror jeg. Camilla svarer meg ikke. Du sier hei, Ole. Hei. Jeg er veien langt på ikke der. Jeg redigerer bare litt grann nå før jeg skal hjem. Og pakker, og pakker, og pakker. Hei, peeps. Nå er det kanskje sånn 2,5 timer siden jeg filmet eller noe. Og en halvtime etter jeg filmet sist, så cirka da dro jeg hjem. Jeg har vært hjemme i 1,5 timer kanskje. Og er nå på vei til Ole. Jeg skal sove der i natt, fordi jeg klarer ikke sove der når jeg blir vekt så jævlig tidlig. Og jeg bare blir så fuckings irritert. Vi sa liksom ja til at de kunne komme og være her liksom de siste dagene før vi flyttet og sånn. Men det eneste vi fikk høre var liksom at de skulle gå ut og inn gjennom bakdøra og inn på kjøkkenet og sånn. Men så nei, de bruker jo hele fuckings stua. Hele fuckings kjøkkenet. Så fikk jeg jo i går kjeft fordi at jeg hadde tingene mine på det gamle rommet. Alle lysene har gått. Internett funker ikke. Det er støv i hele leiligheten, så man klarer ikke å puste der inne. Jeg må gjøre sånn her av og til, fordi at jeg sliter ikke med, men man merker det på synet, liksom, for det er så mye støv i lufta. Og så skulle Camilla sove hos en venninne, så jeg bare ringte Ole og forklarte situasjonen. Bare, men herregud, kom hit, sov med meg, liksom. Så det er det jeg skal nå. Så han bare, så lager vi pizza, og så koser vi oss. Så får du puste. Jeg driver og prater, slash møter en fyr, så jeg bare ragea ut på han og bare sa, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, altså, jævla drittsted, og jeg vil bare vekk herfra, og jeg må sove hos Ole nå, så ille er det, la. Så ja, jeg merker at jeg blir bare dårligere og dårligere i lungene mine, så jeg må liksom komme meg vekk. Det skal være lenge jeg blir i morgen. Dessuten skal Bea ha sånn bursdagsfest på Nordic Screens kontoret, så da må jeg sikkert dra litt tidligere fra Ole for å rekke det. Man blir tvunget til å sove hos venner fordi at man ikke kan bo i sitt eget hjem. Ja, hyggelig. Ja. Nå er Sole, og jeg har vært her i, når er det jeg var her? Du var her i 7-tida. Ja, og nå er den 12. Så jeg har vært her i 5 timer, og nå skal vi sove fordi Ole skal på jobb i morgen. Jeg fant ut en sånn kodeting. Ole prøver å koble mobilen opp på PlayStation, men det var visst vanskelig. Det står jeg skal gå inn på et eller annet innstyringsstrekk. Jeg blir bare så stresset på Oles veiner. Altså, det ikke får det til. Giv en TV-kode, ok? Resterer med 250 på koden. 940. 940. Kamera. 18. 18. 8.59. 8.59. Ja, jeg sier i hvert fall godnatt. Stemmen min har ikke blitt brukt på 2 timer, for vi har sett film. Så når jeg begynte å snakke igjen etter filmen, så hørtes det ut som en mann, og stemmen min er fremdeles ganske ødelagt. Og mandelen min, en av mandelen har hovnet opp, så jeg er veldig sikker. Så jeg håper ikke jeg våkner opp i morgen med enda verre stemme. Og ørene mine klør inni øret. Er det normalt når man er forkjølet? Ja. Åh, det klør! Klør! Åh, jeg vil bare lese på kommentarer som jeg fikk, som jeg synes var så koselig. Det var ikke kommentarvenn som skrev til meg på Instagram. Som skrev, jeg skal ikke si hva Insta-brukeren heter da, men det står, altså, du må ikke tenke
at livet ditt ikke er nok innholdsrikt / underholdende for oss. Fordi hvis du tenker at i morgen må jeg vlogge, for det skjer ditten og datten, og jeg skal møte Kim K over i morgen, skal jeg også vlogge, for da skal jeg låne toalettet til Nicki Minaj, og det kan bli innholdsrikt for følgerne mine. Men svaret er nei, misforstå meg ikke, det er gøy det også, men vi har en craving av å se deg. Det at du opplever noe kult er bare et bonus, men vi har en craving av å se på deg og hvordan du gjør vloggene dine innholdsrike er, fordi du har en interessant hue som faller i smak hos hver og et menneske, som du bare må, kan bable i vei, men som vi finner morsomt i. Du trenger ikke streve med at du må gjøre noe kult i morgen for at vlog-weekend skal bli bra. Det er deg vi er interessert i. Og så ringer nå. Han kan ikke ringe nå. Oi, det sa jeg på kamera. Du trenger ikke streve med at du må gjøre noe kult i morgen for at vlog-weekend skal bli bra. Det er deg vi er interessert i. Vi er ikke de type følgerne som ser på deg fordi vi kjeder oss. Eller som ser på kun fordi titelen din inneholder «Jeg møtte JB». Og jeg vil bare si takk, fordi det er akkurat det jeg har snakket om før, om min favoritt-youtuber fra Sverige. At jeg driter i hva hun gjør, fordi hun gjør det interessant uansett. Men hun har et innholdsrikt liv, og det har ikke jeg. Derfor så føler jeg på en måte at, ja, det blir rart, er det nå. Men nå sier jeg godnatt. Vil du si natta? Natta, godnatt. Godnatt, herregud, jeg lås. Nicki Minaj. Klokka er 11:45, tror jeg. Jeg har vært våken i en halvtimes tid. Jeg sitter og sett på Lucky Doris, en av mine favoritt-youtubere fra Sverige. Formen er verre. Jeg har ligget hosta i hele natt, og jeg har sånn, dere vet, sånn hoste der man liksom hoster, og du bare lager sånn skikkelig sånn sprakelyd. Og så når du ikke har fått hostet ferdig, så når du puster inn, så bare vibrerer det i hele brystet her. Ja, det er helt jævlig. Ole er på jobb. Vida ligger og sover. Hvis jeg er litt sånn usikker på hva jeg skal gjøre. Vi skal jo bursdag til Bea i dag, men... Litt sånn. God morgen. Ole sa til meg i går at... Det ligger mat her, og det ligger brød her, og det er bare å ta. Så det er nice. Jeg må vise dere nå, fordi jeg var i USA i fjor sommer med folkehøyskolen. Jeg gikk jo på folkehøyskolen med både Ole og Vida. Her er vi. Der er jeg. Nå skitter han, eller? Og her var vi ved den her Golden... Nei, hva faen er den heter? Golden Bridge. Jeg har akkurat lastet opp den slik... Lager du en YouTube-kanal-ish ting. Så den er på kanalen nå. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Vi snakkes etterpå. Hei igjen, dere. Å, herregud, stemmen min. What the fuck? Jeg høres ut som en helt annen person. Det blir sånn når man ikke har snakket på en stund. Så blir jo stemmen helt totalt fucked up når du begynner å prate igjen. Men nå så er klokka 13:45. Å, herregud. Klokka er 13:45, og Ole kommer hjem sånn 15, tror jeg. Herregud. Jeg høres ut som en 13 år gammel gutt i stemmeskiftet. Jeg er i hvert fall på vei til butikken nå, fordi jeg trenger et eller annet for halsen min. Jeg trenger noe varmt nå. Jeg spurte dere på Snap, jeg bare, hjelp meg, hva skal jeg kjøpe for noe? Jeg trenger noe til halsen min. Det var dødsmange som bare, du må drikke melk med honning, lalala. Så det er basically det som skjer. Jeg tenkte også at jeg skulle kjøpe nudler. Faen, denne stemmen min, den er helt... Jeg skal i hvert fall kjøpe, jeg tror jeg skal kjøpe nudler. Jeg har veldig lyst på nudler. Jeg fikk ikke lyst på tørre brødskiver. Nede i denne crispy halsen her. Det gjør ikke vondt å liksom svelge eller spise og sånn. Jeg er bare jævlig sår, og så driver lungene mine og lager sånn der snurpelyd. Dødsirriterende. Og så er det sånn at hver gang jeg hoster, når jeg hoster sånn skikkelig, så får jeg sånn ekkel smak, liksom, litt lengre ned i halsen. Så jeg vet ikke om, hva faen er det, liksom? Er det slim som har en sånn type smak, eller hva er det for noe jeg? Nå skal jeg slutte å nevne den stemmen min. Nå skal jeg kjøpe mat. Og halspastiller. Jeg vil bare si det at jeg vet at det her er en flyttevlogg. Og at, nei, men da vlogger du som vanlig. Jeg tror ikke jeg får den comebacken, for det er sånn. For jeg vet at jeg spurte dere for ikke så lenge siden om dere ville at jeg skulle vlogge normalt også, ikke bare når jeg flyttet. Men jeg har jo ikke fått lagt ut i flyttevloggen enda, men jeg regner med at dere sier at jeg skal gjøre det. Så det er det jeg kommer til å gjøre. Dere kommer til å få følge meg
hver eneste dag nå, og til noen dager etter at jeg har flyttet. Hva som liksom er bra for halsen når man er for kjøl, egentlig? Nudler skal jeg i hvert fall finne. Er den med pepperbiffsmak, er den god? Jeg tør ikke kjøpe den, for jeg vet ikke om den er god. Så jeg kjører på med kjøttsmak, for det synes jeg er best. Jeg lurer faktisk på om jeg skal kjøpe en sånn her også. Potetmos eller pasta di parma. Jeg kjører på med potetmos, ja. Og så må jeg ha noen form for... Vent da, jeg skal se hva mer dere har skrevet, hva slags te jeg burde ha. Det kan hjelpe med strepsils og repsils. Det skal jeg kjøpe. Spise is, kjøpe døvelsesdrops for halsen på apotek. Kødder du, finnes det. Hostesaft fra Vitus apotek funker for meg i hvert fall. Curamed. Men Curamed er jo sånn du skal ta før du blir forkjølet. Eller sånn, når du begynner å bli litt sånn groggy, da skal man ta Curamed. Etter hva jeg har hørt i hvert fall. Så er det en som har anbefalt meg den her. Men den kan man bare kjøpe i Sverige. Så det hjelper jo ikke meg så mye da. Her er en som skriver: Hei Nelly, var en venninne av meg som spurte om jeg kunne gi et råd til deg angående vond hals. Jeg har så å si blitt oppvokst blant leger og sykepleiere, og det de har anbefalt er å blande Paracet og Ibux. Ok, jeg har hørt at det ikke er bra da, men... For din sår hals så kan du spørre apoteket om Strefen. Den lindrer ubehag av sår hals. Hva skal jeg gjort uten dere? Hallo? Faen, så greit. Når du hoster veldig mye, kan du lage en kopp med varmt vann, sitron og honning. Ja, sitron og honning har jeg hørt mye. Men honning er så jævlig dyrt, ass. Faen. Ja, så jeg har fått den her mot tørre hoste. Men varm opp varmt vann og gurgle, men ikke svelg. Eller drikk kokt vann med honning. Så det er honning som gjelder, altså. Ok, da må jeg bare investere i en fuckings honning. Jeg tror det teer, men det er ikke det jeg skal ha. Se, da er det sånn 60 kroner på honning. Den honningen her har jeg spist før. Den er veldig god, faktisk. Oi, denne. Og så må jeg må kjøpe en te, da. En annen te. Ok, det, nå har jeg handlet. Da kjøpte jeg nudler og rett i koppen. Og så kjøpte jeg repsils. Så kjøpte jeg en sånn her, fordi jeg, for det første så elsker jeg liksom lemmen. Og for det andre så har jeg hørt at det er bra mot halsen. Så kjøpte jeg te og honning. Så nå skal jeg bli frisk. Nå skal vi på bursdagsfest for BA. Eller først så skal jeg hjem da, for å bare kjappe dusje og bare slenge på meg et eller annet her. Jeg tror ikke jeg skal drikke da. Da, fy faen. Jeg har fått til meg sånn 3 kopper te nå, så det har hjulpet litt, men ikke mye, ass. I want you to be frisk now. Ja, skjær. Hør da. Jeg begynner å bli hostet. Bare gå rett over til meg. All attention to me, please. Nei, men gjør det. Begynner du å få hosteanfall? Nei, men jeg merker at jeg har begynt å kjenne på litt forkjølelse de siste dagene. Ja, sånn, ja. Og jeg kjenner at dette er ikke sånn tett i naseforkjølelse, det er som hosteforkjølelse. Ja, og det er det jævligste. Ja, det er det. Bare tett i nese og sånn, det går helt fint. Men det med halsen, det er så jævlig det. Å hoste hele natt, det er ikke så sånn. Ja, fy faen. Så jeg vet ikke om jeg kommer til å vlogge mer i dag, det ser vi. Hva type vlogg er dette? Flyttevlogg. Hva er det, flyttevlogg? Men nei, har du gjort noe denne flyttevloggen? Ja, masse. Hva har du gjort noe da? Her er positiv. Så jeg vil filme litt fra de dagene jeg ikke gjør nå. Så jeg tenkte jeg skal bare filme meg selv helt til jeg flytter. Jeg skal hjelpe Nelly å flytte. Flytte av gårde. Ja. Til pip! Til Kautokeino. Ja. Kautokeino. Nå kommer trikken vår. Kautokeino. Nå flytter du til Kautokeino. Over og ut. Ikke forlat meg.